Ja, hej, god dag, Inna. Det här är Jan Olsen från NRK Troms. Du, vi ringer lite runt här, runt omkring i Norge för att höra hur folk i Norge ska resa på ferie i år i förbindelse med den här coronasituationen. Hur du ska resa på ferie? Hej, hej. Vi har akkurat köpt oss ett nytt flott hus, eller det är nog en villa då, i Holmenkollåsen. Og hele familien skal reise på vaksineferie til Dubai. Hele familien, vi er alle sammen, alle de små og alle de store og alle de litt større. Vi skal til Dubai på vaksineferie, og vi gleder oss sånn. Nei, jeg fatter jo at jeg tar turen til Florida i år. Det blir vaksineferie, rett og slett. Jeg har fått en god pris og en god billett, så jeg reiser faktisk i morgen.